Velkommen til Koffapodden 2024. Med meg i dag så har jeg to eminente gjester som vi skal introdusere senere, som jeg gleder meg utrolig mye til å ha på besøk her. Bak spakene så er det meg, Kristoffer Hagen. Første gjest, introduksjon. Det er ingen hvilken som helst introduksjon, men det er en tidligere utelivsbaron i USA. Spilt mot Alexander Sørloth, Gift Orban, og blitt drapstrua av Stimen Stamse Møller. En enorm Martin Ødegaard lookalike. Simen Hestnes, velkommen. Hjertelig. Det er mye å ta tak i akkurat her, da, i de ordene her, men vi kan jo begynne med Martin Ødegaard lookalike'en her. Er du enig eller uenig? Jeg er ikke så enig, men jeg har hørt den mange ganger. Ja. Så ja, det er hyggelig for han, da. Det er hyggelig for han, det er helt riktig. Men Simen, det kan alltid jeg dro det kanskje litt langt, men Simen Stamse Møller, som er fotballekspert i TV 2, han har jo spilt mot mange av de som spiller Eliteserien, i hvert fall noen, men jeg tror ikke han har drapstrua så mange av dem. Nei, det var jo en episode i en eller annen andre div-kamp for Vålerenga 2. Vi ble overkjørt av Kjelsås-laget. Ja. Jeg husker ikke nøyaktig, jeg har hørt litt i ettertid at han måtte ha et gult kort, og dommeren aldri ga han det, og da liksom... han skulle ha et bryllup. Ja, da måtte han bare dra den så langt som mulig, da. Men da var jeg en liten, jeg var sikkert 17 år, og han var voksen og en sånn toppspiller i andre liv. Og så kom han, og så skulle han drepe meg, da. Så jeg husker det er sånn som har festet seg godt... Fremme i hjernen, som jeg aldri glemmer. Men så fikk jeg en beklagelse da, i ettertid via en tidligere lagkamerat, Jesper Solli. Så det er track recorden ligger inn på Messenger der med hele historien. Det er jo spennende når han skal være ekspert, skråstrek kommentator til en av våre matcher eventuelt, da, om han drar opp den da. Nei, jeg tviler på at han husker det da. Han var vel litt sånn hothead, hvis jeg ikke husker feil. Nå skal jeg ikke gi han noe han kanskje ikke kjenner seg enig, men jeg mener å huske at han var litt sånn. Så... Jeg har spilt mot han, jeg også, og han var bra verbal, ja. Ja, jeg tror det, så det, og han tenkte sikkert ikke noe over det, og jeg var ung, og ja, litt sånn, litt usikker da, så ja, men man kan jo spørre han ved en anledning, se om han husker det. Vi må prøve å få gjort det. Tidligere utelivsbaroner, det tror jeg vi skal litt innpå senere, men først skal vi introdusere vår andre gjest. Det er en gjest som har spilt en legendarisk cupfinale i 2018 i junior-NM, hvor det, altså jeg har aldri sett så mange spillere som har tatt ganske mange steg opp i toppfotballen. Et enormt skuespillertalent som vi skal se litt på senere. Kalt Theobald, vokste opp med store spillere i Rosenborg og kom jo fra en voldsom til håndballfamilie. Theo Altvik, velkommen. Takk, takk. Hvorfor spiller du fotball og ikke håndball? Det lurer jeg litt på. Det var fort fotball som falt mest i smak. Ja. Det er det egentlig. Men fortsatt veldig svak for håndball. Så ja. Hver eneste jul så sitter jeg bankeren ned foran TV-en og følger med på ofte damelandslaget. Ja. Ja, du har jo en tante som er vel kjent i så godt som hele Norge med Trine Haltvik, men du har jo også en mor og en storebror som har spilt Eliteserie håndball. Ja. Spilte du noe håndball? Jeg spilte bare håndball til jeg var 15, ass. Jeg vil si jeg var god, altså. Hvor du kunne enkelt ha spilt Eliteserien, er det det du står enkelt og sier? Nei, skulle helst ha vært litt større, kanskje, men nei, jeg kunne ha vært en bra sånn playmaker, en midtback. Var det det du var i midtback? Ja. Litt spillfyll, litt sånn som du er på fotballbanen, egentlig, da. Litt ha ballen og sette opp andre. Litt det grann, ja. Det var en sånn ballfordeler her på midtback. Ja. Sidebekk eller bekk hadde kanskje vært litt tungt når, ja, med den høyden der, men jeg er jo spillere som fortsatt har jobbet her. Ja, det er bra. Skuespilletalentet, det må du si litt mer om. Nei, det, hva skal jeg begynne med der da? Det har jeg fått hørt fra folk her i garderoben også, ja. At spiller skuespill, vet du. De tar meg i noen... Lena, som jeg liker å kalle at det er bare kødd. Ja. Men så ser jeg fort for meg at jeg kunne ha spilt i en bra rolle, for eksempel sånn enkle gutter, eller den versjonen der. Ja. Men igjen da, i Marbella så spilte vi noe sånn
lojal mot Aga. Og det heter vel Hit, nei. Ja. Det er noe med Hitler, ja, det helt riktig. Ja, ja. Ja. Secret Hitler. Secret Hitler, stemmer. Ja, det var jo helt forferdelig, ja. For å holde maska og lyk. Så, men ja, jeg liker å være kødden, da. Så et sånt kødden-program, der kunne jeg passe midt i blinken. Ja. Som er Vish, vi i garderoben og jeg skjønner fortsatt ikke om han har spilt et skuespill hele veien, eller om han faktisk er sånn som han er. Er det så er det gøy, så det tok hvertfall et halvt år ved siden av han i garderoben før jeg skjønte, liksom begynte å skjønne hvordan han funket, da. Ja. Fordi det der, for det er en sånn konstant skuespill, da. Ja. Og du får liksom, han røper, hvis det er en løgn eller kødding, som han liker å kalle det, ja. Så han røper det aldri. Så men er det aldri, eller er det noen uker? Nei, du må catche han i løgnen, ja. Før han... Det er flere som har meldt seg på inn der nå, også. Ja. Da er Remi også. Ja, nå har folk blitt smittet, så nå det er det hjørnet vi sitter i garderoben, det er bare løgner, ikke sant? Ja. Kan du gi et eksempel på en sånn type løgn her, da? Det kan være fra alt, ass. Ja. Bare... Kan være hva han har spist i frokost, liksom. Ja. Det er... Absolutt alt. Er det en prestisje å komme unna med løgnen, på en måte overbevise de andre såpass at de tror på deg? Nei, men jeg liker å ha litt humor, da. Litt kødd. Ja. Og så når jeg ser folk, hvis jeg sier meg går på, og sånn, så kan jeg gjerne dra litt lenger, altså, ja. Og se hvor det går, ja. Men nå har remsen blitt enda veien, altså. Altså. Du nevnte jo skulle, vi tenkte at da prøver vi en liten dialog her fra en veldig kjent, litt eldre film, men du er jo som sagt en filmentusiast fra den amerikanske dramakomedien Jerry Maguire, som handler om en sportsagent som skal prøve å slå seg opp litt, og da er jo en veldig, veldig kjent dialog hvor Jerry er på telefon med Rod, som er en mørkhudet amerikansk fotballspiller som er veldig gira på å få bedre kontrakter, da, som de fleste er. Så da tenker jeg, Simon, du spiller Rod, og så spiller Theo godeste Jerry, som er spilt av Tom Cruise. Da. Det er jo den legendariske Show Me The Money-scenen. Så jeg tenker at jeg bare sier klapp, og så er det kjør. Nei, er det ikke manus? Vi har ikke så mye manus, så vi må ta det litt okay. På sparket. Ok, hva var det han Rod sa igjen da? Rod, han sier jo at du må gi meg et eller annet, Jerry. Ja. Så du må skrike show me the money. Ja. Og så vi på det der klippet her rett før sending her. Så du tok jo seg opp litt, ja. Så det blir jo litt på improvisasjon etter, men det gjør jo gode skuespillere, det er mye impro. Ja, det er skjønt. Det er impro. Ja, det er det. Så jeg tenker vi... Får vi den der musikken som er også, eller? Vi kan sikkert få den i bakgrunn på når dette her vises. Det gjør vi nok helt sikkert. Ja. Okay. Føler vi oss klare? Inne i zonen? Okay. Simon, du er jo, skal jo være en ordentlig hardcore NFL-spiller. Mm. Theo, du er sportsagent som skal bruke Simon for å tjene penger. Mm. Ja. Klipp. Skal du starte? Klipp, klipp, klipp. You gotta show me something, Jerry. Show you what? Show you what? You gotta show me something, Jerry. Show you what? You gotta say it to me, Jerry. Show you the money? Show me the money, Jerry. Show me the money? Say it again. Show me the money! Louder! Show me the money! Who's your face? Say, I love white men. I love sports. Show me the money! One more time, Jerry. Show me the money! Ja, det er bra. Det er veldig bra. Det er enormt bra, faktisk. Ja. Jeg tror jeg faktisk det blir en liten duo i noen enkle komedier. Begynne der, da. Og så kan man gå på en større scene etter hvert, tenker jeg. Ja, ja. Så legg kontaktinfo vår, da, så hvis Scorsese kommer over klipp her. Jeg tror nesten det. Jeg må se filmen, i hvert fall. Ja. Det er helt riktig, det er hvertfall. Man må påpe null manus, og ja, ja, ja. Så det klippet for første gang. Så ser vi at vi gjorde det bedre også, ut. Ja. Ja, det var ikke gærent det der. Det var sterkt. Det var sterkt, det var det ikke. Jeg synes det var det. Det var sterkt, eller? Ok. Ja. Ja, men Simon, det er over til noe litt annet enn skuespilleryrket. Ja. Vi er jo til å snakke mest egentlig om fotball. Da er det jo litt sånn,
Du har jo ikke akkurat gått en standardvei til Eliteserien, det må sies. Ja, det er lov. Jeg kan jo si den veien her da, det er jo Ski, skråstrek, Follo, Vålerenga, LAU, Brooklyn, Xavier, University of Ohio, Skeid, Koffa. Ja. Du kan utfylle litt mer her egentlig, og begynne på Ski. Ja, Ski, det er jo ikke noe mer interessant enn at jeg er født og oppvokst der, og spilte barnefotballen min der, og så ble det etter hvert en sånn Follo-variant når man ble 14-15 år. Ja. Og så før G16 da, så ble jeg hentet til Vålerenga. Så var jeg der G16 og de tre junior-årene mine, og så følte man kanskje der at man ikke var helt satsa på, liksom, det var en tid i norsk fotball hvor det var fortsatt mye penger, og man hentet inn rutinerte spillere hvis det kom skader, og det var liksom, man fikk liksom ikke den muligheten da. Nei. Og så tenkte jeg litt at det var Vålerenga eller ingenting, og da... Det var kanskje ikke så mange andre muligheter kanskje da, eller? Nei, jeg vet ikke, også jeg tenkte, det hadde jo sikkert vært muligheter, altså... Man kunne jo gått en vei gjennom noen andre div og obos og liksom tatt den, men jeg var litt sånn, ville prøve noe nytt, og så har jeg alltid vært en skoleflink gutt og liksom satt utdanning ganske høyt, da. Så da kom jeg over USA, og så bestemte jeg bare for å hoppe på det. Men dro du dit i hovedsak for fotballen, eller hovedsak for studier? Nei, det var det var en blanding da, så man visste jo ikke helt hva man kom til, men man dro jo dit med liksom, eller i hvert fall min innstilling var at jeg ville fortsette å satse på fotballen. Og så liksom en draft i enden av horisonten der etter 3-4 år i statene. For det var målet, draft i MLS. Ja, det var jo målet når man kom ned der. Og så gikk det jo veldig bra underveis der. Fikk mye oppmerksomhet liksom i ligaen der og sånn. Så jeg hadde jo troa liksom hele veien på at jeg faktisk kunne bli drafta. Men så gikk det ikke helt sånn, og da var det... kom tilbake til Norge da. Ja. Og sånn, vi gikk litt tidligere utelivsbaron i USA. Og sånn var livet der i forhold til profesjonalitet? Og jeg har jo sett liksom noen bilder av hvordan de college-oppleggene er i USA da, og det ser jo ikke akkurat ut som det er så veldig mye tilbake for noe i norsk fotball. Nei, altså... årene der var veldig fine først og fremst, og det er veldig profesjonelt opplegg, og liksom fasilitetene er helt der oppe. Ja. Det er jo, det overgår alt jeg har sett liksom av eliteserie i Norge da. Vet jeg ikke hvordan alle lag har det, men der også kommer det jo veldig an på skolen du er på, stedet du er på, og den biten. Så de første to årene mine så var jeg på en litt mindre skole i Brooklyn da, men da var du jo i New York, så du fikk liksom bo i New York, som var kul, men det var liksom en mindre campus. Og så de to siste årene da, så var det på en litt større skole hvor på en måte selve skolen var liksom sin egen by da. Ja. Og du hadde liksom basketballstadion som rommet 10.000 og liksom fysiorommene og alt du hadde av utstyr og støtteapparat og sånn var toppklasse da. Ja. Du fikk liksom oppleve hvordan college-idrett er i USA. Det er jo ikke lite. Nei, i mange idretter i hvert fall. Nei, det er kjempesvært, og spesielt da basket da, og amerikansk fotball, som er, de er jo superstjerner, de gutta som holder på der. Ja. Og så kommer de andre sportene litt etter, men du får jo veldig mye fordeler da, av å være en atlet der borte. Så du merker veldig på det der at i Norge settes du ikke så veldig over noen da, fordi du spiller fotball. Mens der så har du liksom, du har første pri på alt, og Du blir behandlet litt annerledes da. Du kommer først inn på utestedene. Ja, på skolen kanskje, men skal du ut i byen så er det ikke så mye å si, men det hjelper hvis folk kjente deg igjen da, det gjør det. Ja. Det er jo kanskje litt, altså på barneskolen i Norge, så er det jo hvis du er god i fotball, så har du en del fordeler sosialt, og du er øverst på rangstiden på barneskolen. Er det litt likt som det hvis du kan sammenligne noe da? Ja, altså det er veldig likt hvis du for eksempel er en basketspiller da. Da merker du at de har og de har et helt annet opplegg, og de har liksom private managerer som følger dem rundt, og de har liksom kokker som fikser maten for dem, og det hadde jo ikke vi. Nei. Men vi får jo mye av godene som de drar inn til skolen da, gjennom de i forhold til liksom pengene de drar inn, og
at vi liksom, vi får jo de samme styrkerommene og, mm. og fasilitetene som de har, ikke sant? Så, men det var først og fremst fordeler i forhold til på skolen, og liksom, er det en eksamen du ikke kan ta, så, så fikk du ta den hjemme dagen etterpå, liksom. Og, ja. Så det var veldig sånn, de la det opp da, ja. Etter, etter liksom timplanen din atletisk. Ja. Og jeg merket jo, i Norge så har jeg jo tatt en master etter jeg kom hjem, og der var det ikke sånn, for å si sånn. Der var det ikke snakk om å legge til rette på noen som helst måte. Så ja. det er forskjeller. Ja. Theo, er dette her en vei du kunne gått, eller? USA? Ja. Ja, egentlig. Ja. USA, the big American dream. Ja. Men... jeg vet ikke helt, ass. For jeg er helt ærlig. Vi kommer litt mer inn på det på din vei litt annet etterpå. Men nå er jo Eliteserien i Koffa. Er så reflektert noe liksom rundt det da, på hvordan akkurat når, det var kanskje det som var målet når du kom tilbake fra USA, regner jeg jo kanskje med da. Men da var det jo andre divisjon i Skeid. Ja. Nei, man, jeg har tenkt mye over det, og man tenker jo mye, hva om jeg ikke hadde rått over der, hvor hadde man vært, og ja. Så det er jo helt umulig å si, ikke sant? Men jeg utviklet meg som fotballspiller der borte også, og som person, og hele den biten, så det er liksom, det er veldig vanskelig å si hvordan ting hadde vært hvis man ikke hadde prøvd USA, men... Ja. Men det var jo litt det å komme tilbake igjen fra statene. Du er jo på en måte, du restarter karrieren din da. Kommer tilbake uten et navn, og folk tenker han har vært i USA. Det er litt useriøst kanskje. Ja. Så man må jo på en måte starte på nytt da, og bevise seg selv. Men så fikk jeg en mulighet i Skeid i 2019 vel, så jeg var med på nedrykket til andre div. Så hadde jeg to sesonger i andre div der, og før vi rykket opp til Obos, og da... gjorde jeg et litt upopulært valg og dro til Koffa etter det opprykket. Og det er jo, jeg er veldig glad for. For nå rykker opp en gang til, og nå står vi i Eliteserien nå. Opprykksgarantist, med andre ord. Ja, det er jo to opprykk på 4 år i hvert fall. Så. Ja, ja. Du har jo uttalt litt før da, at du har vært en litt sånn drittunge på banen. I hvert fall litt jamfør den Kjelsås-matchen der. Så det var en på Sarpsborg-matchen nå for deg, så var det en person som drev å være fredsmegler hele tiden ut på banen, og det var Simen Hestenes. Det er jo litt annerledes. Ja, det men det tror jeg faktisk at jeg fikk i USA da. Fordi der også når jeg kom, så var jeg da var jeg fæl, og det gikk jo ganske, jeg fikk jo skriftlig brev av skolen om at, advarsel om at jeg kunne bli kastet ut. Ja. Fordi det var en episode, vi spilte en bortekamp i, jeg husker ikke helt hvor. Men så slapp vi inn, eller vi lagde en straffe. Så synes jeg det var fryktelig dårlig, og så gikk jeg bort i benken og tok meg noe vann, og så sa jeg noen gloser med at det var faen så dårlig vi er, et eller annet. Ja. Så går jeg liksom tilbake igjen ut på banen da, og så får jeg noe gloser fra treneren tilbake, og det bare svartner helt, så jeg snur meg 180 grader, bare palmer den vannflaska mot benken, da, og hører bare at den smeller i gjæret bak meg. Og den er så langt unna assistenttreneren min. Så da var det rett ut. Fikk ikke spille neste match, og så var jeg oppe på kontoret til coach, da, og da fikk jeg det skriftlige brevet. Og da var det opplegget. Jeg ble jo sendt til idrettspsykolog, og husker jeg satt inn på det trenerkontoret der og fikk et sånn manus da, som treneren hadde skrevet ut til meg. Ja. Og da var det liksom, i det manuset så var det liksom en sånn nøkkelord. Jeg kan ikke huske hva det nøkkelordet var, men det liksom, når det liksom svartna da, så skulle jeg si det til meg selv. Ja. Og så begynte han å lese det. Det var en helt bizarre opplevelse. Han begynte å lese det manuset da, om at jeg var i en kamp, og jeg hadde blitt taklet, og det var liksom den historien. Og så var det liksom sånn, hver gang jeg skulle si det nøkkelordet da, mens han fortalte den historien, så så han opp på meg. Og da måtte jeg liksom spille, det var litt sånn skuespill-challenge som vi holdt på med da. Ja. Skulle jeg si det nøkkelordet, og det var jo, da tenkte jeg, det her er opplegg. Men jeg har jo tydeligvis lært noe av det da, for jeg har jo roet meg veldig.
Kom noe godt ut av det? Var det en markant endring etter det, eller var det en sakte, men sikkert? Nei, jeg tror det var sakte, men sikkert. Altså, det er jo litt med at man blir noen år eldre også. Ja. Så det er jo... Men å få dratt til idrettspsykolog og liksom prate ut og... Den biten der tror jeg helt sikkert hjelper. Det var en fin greie som jeg synes man burde... Burde hatt liksom uansett da, i hvert fall den muligheten. Og du kastet en drikkeflaske til Joss og sneia øret på han nå, hva tror du har skjedd da? Nei, det tør jeg ikke tenke på, vet du. Fy faen, det hadde vært hammeren, ass. Ja, det er jeg spent på, den tror jeg. Jeg er usikker på om Joss hadde visst helt selv hva han hadde gjort, faktisk. Ja, jeg tror nok kanskje, jeg tror ikke jeg er den verste som kunne gjort det, i og med at Joss liksom kjenner meg litt fra den Vålerenga-tiden, og han vet liksom hvor at det kan koke over for meg, da. Ja. Så... Men det hadde ikke vært populært, nei. Nei. Det er bra. Vi kommer mer helt sikkert innpå litt av hvert etter hvert her. Theo, du har jo hatt en litt annerledes vei da enn Simon. Du gikk jo ikke til noe utlandet, men du gikk jo en liten omvei, hvis man kan være lov å si det. Fra du vokste opp i Strindheim, videre gutte- og juniorkarriere i Rosenborg, og så en liten omvei, holdt på å si, fra Raufoss og til Koffa. Hvis du begynner med Strindheim. Ja, som sagt da, barneårene og ble forelsket i sporten der borte i Strindheim da, og for tidlig til Rosenborg, som 14-15-åring. Ja. Der også, igjen, en helt fantastisk gjeng der, ass. Vi, der også, bare kødding egentlig, og moro. Så jeg hadde kjempefine år der. Akkurat på den tida der, så var Rosenborg ganske god, for å si det sånn. Så veien videre der, for muligheter med A, da ble det jo... Det ble jo ganske vanskelig til slutt, da, så jeg hadde en kompis i Raufoss, Philip, som sa egentlig veldig mye bra om Raufoss og om utvikling, og alt falt egentlig i smak, da, for at vi konkluderte med borte der og hjem, om at man må komme seg i et A-lagsmiljø, da, for da har man vært gutte, junior, veldig lenge, da, og at hvis man virkelig skal ta noen steg her, så må man finne seg en avlagsgruppe, og da var jeg der en vinter og trent og bodde med Philip, og så var det en fin gjeng der, og jeg merket veldig at det var utvikling, og de ville få frem gode spillere da. Det er jo ikke så mye annet borte her uansett da, men for min del så var det mer enn nok med å bare satse fullt på det, og så hadde jeg det fint og veldig bra sportslig det første året. Kom der, hadde en bra preseason og fikk startet om til alle kamper frem til sommeren. Og følte egentlig at det fløt ganske bra, og at følte seg at man fikk det der. Man bare fikk sørte litt og alt, og så litt tråere andre år, og så kom Koffa på banen, og så... Her er jeg egentlig helt klasse her også. Fantastisk gjeng, og kunne jeg egentlig ikke vært mer glad med tanke på min situasjon, og filosofi og spillestil og alt, om å være her da. Så fortsettelsen følger, er det man sier? Er det sammenlignbart, den garderoben som er i Koffa og Raufoss, i og med at man er jo sammensveiset begge steder, og på Oslo er jo litt mer å gjøre kanskje da enn i Raufoss. Jeg er jo vokst opp på Hamar, så Raufoss er jo litt, ikke mitt favorittsted, det skal jeg ærlig innrømme. Men at man blir såpass sammensveiset derfor at man har bare de lagkompisene man har. Jo. Men det merker jeg jo fort da. Men Raufoss var jo, de hentet mye unge spillere av min alder da. Så vi alle kom dit i samme bås. Ja. Og da blir jo man jo ofte veldig avhengig av hverandre der, da. For at det er ikke spesielt som gamer eller sånne ting. Nei. Så det blir mye... Man bonder veldig mye med folk i samme bås. Men så når jeg kom til Oslo, så følte jeg faktisk at det i starten, at det var... Her var ganske mye større enn... Husk på det, to rundkjøringer her i Raufoss, da. Men...
etter hvert sånn, så blir man, jeg har blitt nyforelsket, for å være helt ærlig. Sånn Oslo og byset, og jeg føler meg veldig privilegiert da, i å spille noe på det høyeste nivå her i Norge. Absolutt. Og få bo i hovedstaden, ja. Og så tenker jeg på, kunne vært mange andre plasser på en måte. Så, og spillegruppa ikke minst da. Så Simen og kommer jo og satt meg det beryktede hjørnet da. Som jeg føler mange som kommer inn der, setter seg der ofte, for det er det første du kommer da, er det høyre her. Men der er jeg altså blitt sittende, og jeg føler jeg har utviklet vennskap som jeg kan for eksempel Carl Flegard, som er sånn beste kompis da. Og det er liksom, jeg føler ikke det er så normalt egentlig, altså, at man, for at man, nå er jeg jo blitt 24, og jeg føler at man ofte har venner fra, men ofte igjen i fotball så blir man jævlig close, da, veldig close. Så jeg føler meg egentlig kjempe glad og heldig som får være her da, med en så fin gjeng. Så, det er egentlig ikke sånn, jeg føler egentlig garderoben her er mye sånn bedre med tanke på, du sa det, vi har mye ting å gjøre her da i Oslo. Så der er man nesten bare sånn nødt å kravle seg sammen uansett hvis du ikke... Kanskje... Vil egentlig. Ja, sånn, hvis du skjønner hva jeg mener, så du blir veldig avhengig, da. Ja. Men, ja. Klasse. Må vi snakke litt om Rosenborg også, da. Jeg regner jo med, du er jo trønder. Ja. Så vidt jeg har forstått, hvertfall, så er jo det å spille på Lerkendal den største drømmen til de fleste trøndere. Ja. Det blir jo mulig i år, da. Ja, uten tvil, så... Nei, jeg kunne ikke vært mer happy med det oppsettet 16. mai, ass. Nei. Så det er jo, du har vært på de 16. mai-kampene omtrent hvert år, da. Og man ser jo alltid for seg at man skal være der i Rosenborg-trøya. Som sagt, sånn, jeg har jo vært der i flere år da, som juniorspiller, og da kjenner du veldig tett på A-laget, og du er på stadion hver dag. Og så... uansett, den tiden der så fylte de jo Lerkendal hver eneste kamp nesten, så. Men jeg husker, 16. mai er noe, det er noe helt eget, og det er helt sykt, faktisk. Men det, som trønder, så synes jeg det er ordentlig, ordentlig heftig. Ja. Så, Hvor nære var du A-laget der? For du var jo en ganske bra juniorspiller, det må være lov å si. Ja, jeg hadde mange bra år i Rosenborg. Ja. Jeg følte nesten at jeg var med mer med Rosenborg under Kåre enn mot slutten i Rosenborg. Men sånn, husk på at den juniorgruppa jeg var i der, det var skyhøyt nivå egentlig. Mm. Så det var ordentlig kamp om, for eksempel hvis de skulle ha med 2-3 gutter på trening, så var det var skikkelig kamp egentlig om å få være med. Ja. Så du merker litt også på hvem de satser på til slutt. Så jeg skjønte jo at det her ville enda ta. Jeg husker at det synes jeg var ordentlig, ordentlig, ordentlig blitungt. For at man blir ordentlig varm og har det veldig bra der, og ditten og datten og drømmen, ikke sant? Så, når er det man skjønner det på en måte, at det her blir ikke noe mest sannsynlig? Over tid så kan det fort skje hvis samme folk kan gjemme opp, eller om for eksempel de skriver av kontrakt med en av dem eller en annen, og så er du litt samme bås, samme posisjon som dem, så ser du at her går bare en vei. Men igjen da, det jeg trengte var A-fotball og få spill på så høyt nivå som mulig. Så det var en veldig riktig avgjørelse. Simen, hvor stor forskjell er det på en måte på juniorfotball og A-lagsfotball i egentlig alt, hele totalpakka egentlig? Nei, det er litt som du sier, det er jo hele totalpakka som er liksom annerledes. Det er liksom et mer profesjonelt miljø da, hvor det går fra på en måte være hobbyen, hvor du har store drømmer og så videre, og så kommer du opp i en A-garderobe, og så er det litt avhengig av nivå, så klart, men så er det jobben til folk, da.
Så det er jo en en veldig veldig stor forskjell, og spesielt når du kommer opp som ung også, så er du jo da er du blant de yngste i den troppen, og du er liksom nederst på rangstigen da, som både er altså på en måte så har du ingenting å tape, men på en annen måte så er det har du vært vant til å være en av de bedre hele veien, og så opplever du at du skal inn og at her må du her er det mange foran deg i køen da, og du må liksom må virkelig ta opp kampen hvis du skal få minuttene dine. Så. Hva er det beste tipset, eller et tips til hvordan det er å komme opp som junior inn i en A-lagsgarderobe? Hva er det viktigste du må gjøre? Er det at du skal være veldig høy og mørk og gå ut i 100, eller er det å legge deg på en litt mer ydmyk linje og prøve å lære så mye som mulig holdt det på seg, eller er det noe midt imellom? Jeg dro jo til USA etter juniorårene mine, men jeg trente jo mye med A-laget til Vålerenga. Ja. Og det jeg husker er at jeg kom opp der, så var jeg veldig liksom usikker, og det er litt vanskelig å tørre helt å være seg selv, og, og liksom ta litt plass da. Så jeg vil jo helt klart si det, at man tørre å ta plass, men ikke på en ufin måte da. Og så må man respektere de eldre. Fordi jeg tross alt har vært gjennom det du går gjennom, og en lang karriere, så det er en litt sånn balansegang der da. Ja. Jeg tror Vålerenga og Rosenborg, det har jo vært noen ganske gode spillere, spesielt kanskje i Rosenborg da. Det når du var juniorspiller der, Theo, så er det klart, vet ikke om hvilke store spillere som var det da, om det var... Nei, man var ikke høy i hatten når man fikk det der, altså. Men jeg husker spesielt når Bentner var, det var, det satt liksom en helt annen... Følte Rosenborg bare ble kulere, egentlig, når han var her. Ja. Men hvis du skal ha et tips da, på hvis du skulle gjort noe annerledes, eller om det er noe du lærte på den tiden når man er juniorspiller opp igjen og hospiterer med A-laget? Vær tålmodig, egentlig, ass. Ja. Husk på, når du blir ung der, så er det veldig mange foran deg i kua, ass. Mm. Og bare grip hver dag, ass. Og det er kjedelig, men... Bare stå på og være tålmodig. Ikke dumt tips det. Nei, nei. Det er tålmodig, det er en dyd, er det noen som heter. Så det, det er det færre og færre som er, både i fotballen og i samfunnet. Ja, men bra. 16. mai-kampen, Simen, er det høydepunktet for året, eller? Ja, i hvert fall når jeg hører Theo prate om de rammene der, da, så blir det jo... Så blir det jo det må jo nesten være høydepunktet men så er det jo et lite høydepunkt nå den brandkampen hjemme første liksom på Ekeberg og fullt hus der oppe det blir noe spesielt ved det også utholdt på en drøy time ja, så men herregud fullsatt Lerken da det er jo, man har jo vokst opp med å se kamper derfra både liksom ute i Europa og i Eliteserien og liksom i hvert fall på den tiden, da, så har man ikke klart å se for seg at en av seg skal man spille deg selv. Nei. Så nei, det blir kult. Beste av to verdener, kan man jo kanskje si. Ja. Ja, men bra. Da skal vi over på første spalten. Den heter Siste nattverd. Det er som jeg sa til dere, en liten sånn personlighetstest-vibe i den. Theo, jeg tenker vi kan begynne med det her. Du kan reise hvor du vil i verden. Ikke noe budsjett overhovedet. Ta med hvem du vil. Og spise hva du vil, og ta med deg så mange du vil. Du kan godt ta med én person, eller du kan ta med 40. Uff. Du kan begynne hvor, da. Ja. Det var litt vanskelig, synes jeg. Ja, det er vanskelig, ja. Ja, det er litt vanskelig. Litt for bredt. Ja, ja. Du kan ikke ta så mangt. Det må i hvert fall bli et varmere strøk, ass. Jeg vil... Å ta med så mange jeg vil, da. Skal man si her, da? Du kan si akkurat hva du vil, det er det som er det fine. Jeg vil dratt til Brasil, da. Ja. Litt på grunn av fotballen, og litt på grunn av været, og litt, det er jo litt galskap der. Ja, jeg har aldri vært der, da, så bare, det er først som slo meg. Ja, det er veldig fint, det. Brasil er en gjenganger her. Og det da? Ja, det er ganske gjenganger, så det... Ja, og vil ha tatt med meg så mange som mulig, ass. Ja. Av kompiser eller familie, eller... Ja, kompiser faktisk. Ja. Og ordne skikkelig turet da, ass, i Rio.
Og, tatt med hele hjørnet. Ja, hjørnet var med. Hjørnet kunne jeg funnet på mye spiller. Jeg vet ikke om det hadde vært trygt å gjort nede i, nede i Rio. Nei, det kunne fort endt opp i noen favela. Ja, nei. Skjedde noen landskamp, eller lagt opp sånn også. Ja. Og fått møtt Neymar. Ja. Gutta. Er Neymar største forbilde, vet du hva man skal si, men det største... Ronaldinho, kanskje. Ja. Og Messi. Ja. Det var en fin trio. Hva skulle dere ha spist, da? Det måtte ha blitt noe lokalt, da. Prøv noe lokalt, altså. Ja. Men jeg vet ikke hva som er lokalt borte her, altså. Er det nok noe kjøtt på grillen, tipper jeg? Ja, ja, ja. Kjører noe kjøtt på grillen, da. Ja, sagt. Lokalt. Enkelt, ja. Så Gunn og dem ordnet det aller meste. Ja. Ja. Det er ikke dumt. Simen? Ja, jeg har prøvd å tenke ja, du har fått litt lenger tid. Men uten å komme så... Men jeg tror jeg hadde kjørt en variant med hjørnet og noen eksterne kompiser. Ja. Og så hadde vi kjørt en ordentlig... Det er fritt budsjett, eller? Fritt budsjett, ja. Ja, da hadde vi kjørt noe Ibiza eller noe sånn opplegg. Ja. Og bare mistet det helt, jeg var i Ibiza for 2 år siden, det er fint der. Ja, ja. Og så hva vi hadde spist, da hadde vi våknet 2 og spist noe... En full English breakfast, jeg. Ja, en sånn variant. Du går på English breakfast på det uten budsjett, ja, det var en variant. Ja. Men det er fin dagen derpå. Ja, for jeg føler liksom, hvis du skal dra et sånt sted, så er det forskjell på å være på budsjett og ikke, da. Det er så, korrekt. Så jeg har lyst til å oppleve det, å dra det et sånt sted uten å være på budsjett. Ja. Og du bare, du er helt King Kong innpå der. Ja, det har vært ekkelt. Ja, så det hadde... Hvordan var du med på noen av Bentene sine private selskap, eller? Nei, men jeg har hørt mye sykt om den der, ass. Ja. Så... Han kunne det å arrangere og ha fest også. Ja. Ja, du lærer jo noe i Arsenal, det vil jeg jo tro. Ja. Mm. Ja, men bra. Da skal vi over til første konkurranse. Første del i hvert fall. Det er noe som heter Gledens Herre, hver vår gjest. Det er jo det profetene synger før hver eneste kamp, eller når det er avspark. Har dere hørt den før? Jeg har helt sikkert hørt den, ja. Ja. Kan nok ikke helt, men... Da prøver vi ikke. Det blir jo 1 poeng, da, som blir delt ut på den her. Så dere får med dere 1. Syng den sangen. Syng sangen, ja. Det er helt riktig. Så det er første som tar feil på et ord, dem taper. Her merker jeg at her går det ganske kjapt. Ja. Det er jeg rimelig sikker på. Så jeg er med, så jeg bidrar liksom inn sånn at vi får fortsatt litt rann. Så er det Stein, Slag og Pir, hvem som begynner? Kan jeg begynne, eller? Vil du begynne? Ja. For du kan det? Nei, ja, men det er jo, hvis du ikke kan det, så er det bra at jeg begynner. Jeg skulle ikke... Ja, vi kan gå hvis du... Og er du med? Jeg er med, jeg også, ja. Åja, skal vi starte. Sangen heter Gledens Herre, vær vår gjest. Så den setter litt premisse på hvordan ting starter her, da. Ja. Ok. Så hvis Simon begynner, da. Jeg begynner. Nei, jeg vil ikke begynne. Jeg kan godt begynne, da. Jeg kan godt begynne. Gledens. Dag. Sangen heter jeg får si titter sangen titteren heter Gledens Herre, vær vår gjest. Ja. Ja, jeg sier Gledens, og så skal jeg neste ord. Ok, da begynner du. Gledens. Ja. Gledens Herre, vær, du sa det jo. Ja. Vår ja. Skuespiller gjest. Ja. V. Ja, man gikk da ved alteret. Ja, det var ikke så gærent tips. Vårt. Ja. Tar du med deg? Gledens Herre, vær vår gjest, ved vårt. Det er jo enten så er det alter, men jeg tror det er noe foran alter. Ja, det er jo et slags alter egentlig da. Ja. Det er jo et bord. Ved vårt bord. Hæ, bord? Ja, du har vunnet allerede, for Theo sa feil bordet. Så nå skal jeg prøve bare å fortsette ved på... Ved vårt bord i dag, gjør vårt... Den her var seis, jeg merker. Gjør vårt måltid til en... Fest. Riktig, bra. Etter ditt... Etter ditt behag, ja. Men siste ordet, Theo, det er jeg spent på om du tar. Siste ordet, ja. Amen. Riktig, ja. Ja, vi har gjort det. Da har du en der, det er sterkt. Ja, det var sikkert. Du klarer ikke å komme i gang her. Nei, det synger jo profetene ved avspark hvert eneste gang. Så det er jo
Det er jo litt særegent, ja. Men litt moro. Ja, kult. Ja. Da går vi på neste. Det er fem kjappe. Siden vi begynte med Theo forrige gang på Nattverden, så begynner vi med Simon nå, tenker jeg. Beste DJ i garderoben? Meg. Er det du? Nei, det er ikke så ofte, men når jeg er, så er det bra. Hva slags låter er det du har da? Det er alt. Jeg er en sånn kameleon når det kommer til musikk, så jeg styrer ikke så ofte, men jeg hører hva forskjellige folk setter på, så jeg er litt innenfor alle sjangerer da. Er du inspirert fra USA-tida der, eller er det... Nei, egentlig ikke. Nei. Det er mye skandinavisk, både dansk og svensk og norsk, og så er det litt hip-hop, litt R&B, litt afrobeats, litt god blanding. Det er mye fransk også, jeg har hørt. Ja, litt fransk, det slår jeg til med også. Ja, så jeg prøvde meg på... nye Spotify, så går det an å bli med inn i spillelister og endre, og så var det noe voldsom lyd opp til kontoret mitt en dag, tenkte jeg, nå skal jeg endre musikken, så jeg tok på noe Westlife. Da ble det voldsomt dårlig stemning i styrkerommet. Jeg tror Mo, han var ikke så veldig fan av det. Er han bra, beste DJ? Beste motspiller hittil i Elitserien? Er det fortsatt meg? Ja. Flekka. Ja, fin, han var god den matchen. Han er god, ass. Ja. Best på laget i Forræder? Eller spillet, vi kan ha de to som litt sidestilt, da. Hvem tror du hadde vært best? Robin er jo alltid god i sånne spill, da. Ja. Men jeg tror at fordi folk vet han er god, så hadde han fort slitet litt. Ja, folk hadde tatt han liksom en gang. Theo også ville jeg jo sagt, men at jeg så han i det der Hitler-spillet, så jeg var sylt hint, da. Så han har spilt seg litt ut av den seierskampen der. Ja, så han ikke bare svare meg selv heller, så da blir det, tror jeg går for en som går litt sånn under radaren, må det være. Darocha, kanskje. Ja. Ja. Går under radaren og er en gluping i tillegg. Ja, det hjelper. Ja. Det hjelper. Beste treningsøvelse på banen? Ja, firkant. Firkant? Ja. Hvor mange skal være i firkanten utenfor og inne? Det skal være... utenfor skal det være fem... ja, jeg vil si 6-7, ja. Og to inne da. Ja. Så, er det ikke 1-touch eller 2-touch? Jeg er litt fan. Jeg er 1-touch hvis man har, stallen til det, eller spillerne rundt i det. Ja. Robin nevnte deg i en bisetning, men du hadde en fæl greie om å gå inn i banen og skulle skjerme. Det likte ikke han. At jeg har det? Ja. Ja, sikkert det. Ja, ja, det er fint. Favoritt fotballekspert, femte og siste. Favoritt fotballekspert? Ja, kan ta hele verden. Må ikke ta i Norge. Det er morsomst i Norge, selvfølgelig. Ja, jeg synes Jesper Mathisen, han får mye hat, men jeg liker at han prøver å provosere litt sånn med vilje. Du tror det er med vilje? Ja, ja, ja. Skikkelig. Han vet hva som kommer, så det hyller jeg. Ja, det er fin. Theo, yes. Nummer 1, beste reality-program? Uff. Robinson-ekspedisjon. Den er klasse. Har du en favoritt reality-deltaker fra Robinson, eller? Nei, egentlig. Sånn generelt. Det kunne vært et fint. Og fra alt, av reality. Ja. Da synes jeg faktisk Even Kvam. Even Kvam? I Paradise. Ja. Jo. Ja. Den er fin. Det var enormt. Den er fin. Trondheim eller Oslo? Trondheim. Overvurdert medspiller? Overvurdert medspiller? Ja. Det kan være... Kost noe hjemmeslå. Ja, kall det hva du vil, men det kan være alle steder. Må ikke være koffa. Ja. Ikke være koffa. Det må ikke være det, det kan være det. Ja, jeg må ta mye i koffa på den her. Hvem skal jeg ta her da? Overvurdert spiller? Ja, ja. Fått litt for mye hyllest, men egentlig ikke hadde fortjent det. Det er jo ikke så mange som har fått, du har ikke fått så mye hyllest da, men hva skal jeg ta her da? Eller fått for mye spilletid, kan man nå si da. Spilletid?
Det er der du graver jo enda lenger. Må tørre da. I grava her, ass. Åh, ja, jeg sier, står mellom to, ass. Ja. Du kan si begge, så kan du også si en. Nei, jeg tar og kaster, nei, Remi får det gjennom meg. Ja, Remi. Det er ærlig sagt, det. Rett, rett inn med nye kontrakter her, overvurdert. Det er et lite stikk til Daniel, eller? Det liker jeg. Det liker jeg. Det der spørsmålet, det der var hyggelig. Ja, den er litt uggen. Den er det. Men du skal få, og den er da, mest undervurderte. Mest undervurderte spiller på laget? Mhm. Kan det være det der selv? Nei, jeg tenker først på de to sittende spillene våre, sånn, Robin og Simon. Selv om de, mange av dem vet hvor gode de er, så kan de like gjerne få mer, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, Så det blir de to på midten. Fint. Bra det. Beste ungdomstrener? Hugo Pereira. Hvor er det han er nå? Ja, han jobber vel i noen sånn rolle i NFF. Altså. Ja. Hadde du han i Rosenborg? Ja. Ja. Og han var en trener som er litt sånn mer moderne syn på ball, altså. Ja. Litt mer jossaktig, faktisk. Så, ja. Jeg fikk ikke en ril, da. Men i hvert fall lærte mye av han, altså. Ja. Alle gode trenere har vel som regel fått sparken. Det er vel omtrent bare Klopp og Guardiola som ikke har fått det, tror jeg. Så, og Ferguson. Ellers så tror jeg så godt som alle har fått sparken en eller annen gang. Det skal mye til. Bra, nå skal vi over på neste. Det er Gamle Testamentet med noen gode historier som jeg har fått noen informanter. Det er ganske mye egentlig, men vi må jo velge ut noe da. Vi kan ikke sitte hele dagen og gjøre det. Det går ikke an. Så kan det begynne med deg da, Simon, her. Hvor jeg prøver å si noen stikkord, og så må gjerne du fylle på egentlig på den historien her. Ok, nå er jeg spent. Så jeg hørte om at det har vært en eller annen taxisituasjon på en botur i Amsterdam. Nei! Nei, det går ikke, da. Det er det gamle testamentet. Ja, det er jo det gamle. Det er man, ikke det nye dette her, det er det gamle. Vil du ta den? Ja, det var jo... Nei, det er sykt å sitte og prate med det. Ja, det er det. Gå. Nei, vi var på boter da, som kjent, så er man jo ute og farter da, fester fra seg en lang sesong. Og så er det vel hjørne da, mange av det var vel meg, deg og Remi og Hoseth. For hvem er det som er i hjørnet, sånn eksakt antall spillere? Ja, nå er det jo... En del nå. Det er jo meg og Theo, og så er det Remi. Adam. Adam, ja. Han kom inn der, Sverre. Ja. Hadde vi Yassir da, men han er jo... Grorud nå. Gunnarsen, der. Ja, Gunnarsen, men han er jo litt sånn til og fra med den skaden sin. Ja. Nåsa og Amin har kommet på tippet nå. Ja. I det lille hjørnet. Ja. Men de er ikke innerst i sirkelen, inn i hjertet i hjørnet. Nei, altså hjørnet ble jo stiftet i fjor da. Ja. Eller egentlig for 2 år siden. Ja. Da satt vel Flekka der, blant annet. Det var det året jeg kom da. Ja. Så jeg er jo en av the founding fathers of hjørnet. Of hjørnet. Og så er det jo utskiftninger da. Ja. Så, men nå har vi bestemt oss for at det skal være en sånn audition-runde da, for å få komme. Det er ikke bare å sette seg lenger. Nei. Skulle du søke noe av det? Ja, nå må du bevise hva du bidrar med. Ja, men det er fint. Men over til taxituren her da. Ja, faen, nå prøvde jeg å prate med meg bort her. Åh, det er en bra den altså. Ja. Det er en fin den. Ja, du får ta den du, Theo. Det blir for romt, og jeg skal sitte og... Jeg kan ikke brette ut det, men du får lov å ta den. Ok, ja. Ja, du har endelig klart å skaffe oss taxi, for vi bodde litt utenfor byen. Ja. Vi brukte Uber-appen, og det var... Vi var vel 5-6 stykker. Så vi skulle ha oss en sånn, litt sånn maxi-taxi, og så hadde vi klart å få oss igjen, da. Jeg tror seriøst du brukte sikkert en time bare på å finne taxin. Det er klart det er ikke lett. Jo, nå drar jeg ikke på en gang. Nei.
For vi hadde gått et stykke og for å prøve å komme oss litt bedre til, eller sånn da. Og det, der det stod litt tekster, så, ja. Så klarer jeg endelig, eller det stod ikke noen tekster der da, på kvelden. Så vi hadde endelig klart å skaffe en Uber. Ja. Så alle var jo pisselige da, rett og slett, for at vi har lyst til å komme oss hjem. Og så når den kommer da, den Uberen, så blir jo alle bare, åh, deilig, og nå skal vi komme oss hjem. Og, ja. Så er Max, ja, som vi var ute etter, i stedet for de to enkle, så, ja. Så vi får oss alle inn da, og bare... Egentlig lettet, altså. For der hadde vi ordentlig gått rundt og slittet etter å komme oss hjem. Ja, nå kjenner jeg at nå er jeg spent på hva som kommer her. Ja. Så kommer vi inn, og så fester settebeltene, og så begynner jeg akkurat selv, da. Ja. Så noen som sitter og breier seg, da. Baksetter, da. Og slipper en ordentlig brøler, da. Ja. Jeg var ikke sånn ordentlig brøler, da. En fin, liten fis, da. Ja. Og så bare... Boom! Så er det taxisjåføren rett på bremsene, da. Ja. Og out. Ja. Nobody fart in this taxi. Everybody out. Og så tenkte vi først at de kødda litt, da. Da var det, you're joking. Ja. Og så bare... Hun hoppet liksom på bremsene, så vi for jo litt sånn, ikke sant? Fikk det riktningen av meg. Og så bare går han ut av taxien, åpner døra, out! Og da var vi langt ned igjen da. Og så var det jo der også han innrømte ikke først at det var han eller. For det gikk ut og var revig faktisk. Det var noe som galt til det. Men jeg breia meg ordentlig ass. Og slapp en skikkelig jævlig da. Så var det innenfor at den stoppet? Ja, jeg trodde det jo prøvde å være litt snill med meg. Ja. Når du sa det var en litt sånn fin en. Ja, det var det. Jeg breia meg ordentlig ass. Så skulle vi kødde litt med gutta da. Satsa. Og så sier den etterfant da. Og folk er illesynt der at de har spart på hverandre kjem i taks. Da kjenner jeg ordentlig, da ble jeg også ganske myggen. Altså. Kom dere det hjem den kvelden her da? Ja, til slutt så gjorde vi det. Ja. Men det var årsbest i Amsterdam det der. Ja, ja. Ja, det er så godt min å ha akkurat det der. Det er helt vilt faktisk, for han der, han kødda ikke, han taxisjåføren her, han skulle hive oss ut. Han hoppet, vi hadde kjørt 1 meter da, så kjefla han hadde holdt den igjen da, for å spare til taxi, så klarer han bedre ikke å vente lenger enn så 4-5 sekunder. Så jeg så fornytt. Ja, den er stor. Ja, han er bra. Nei, du skal ha vært der, altså. Oh, det var så mye. Den akkurat det ble sånn der, altså. Ja. Ja, bra. Da skal vi gi det til deg da, Theo. Vi har også fått noen greier at du har hatt en påmelding til sesong 1 på Love Island. Jaså? Ja. Nå er det noe sikkert av meg. Ja. Nei, det er at du røyket til siste intervjuerunde da, til sesong 1 i 2018. Da var du spilte på juniorlag i Rosenborg, at det var en drøm. Hvor kommer det her fra? Men det er ikke sant? Nei. Da... Men kunne du vært med på Love Island? Hvorfor ikke? Jeg er jo single da. Ja. Men, Hadde du gjort det bra, tror du? Du er jo litt skuespillerinspirert her, da, så det er jo... Skuespill er jo kanskje ikke Love Island, men... Ja, hvis jeg skulle ha vært inn her for å finne kjærligheten, eller å bygge profil, eller... Ja. Hvis jeg kom inn for å bygge profil, så tror jeg kunne ha ordnet noe skikkelig opplegg der, faktisk. Ja, ja. Men jeg tror ikke jeg... Det er vanskelig å si, ass. Men jeg tror ikke det er Love Island. Hvis jeg skulle ha passet der det kunne ha vært ordentlig i faktorer, så må det ha vært kanskje Paradise, ass. Ja. Du hadde vært en bedre Paradise-deltaker. Ja, faktisk. Ja. Det er med litt eldre i Lovaren også, og så er han veldig på å finne kjærlighet. Ja. Men hva er det som sto i søknaden til den Lovaren? Nei, det må jeg, altså. Men du har ikke det? Så nei. Så det er en feil informant der? Ja, den informanten der har sendt deg på bærspor, altså. Ja. Ja, sånn er det. Det får lytterne få lov til å vurdere, da. Hvis jeg skulle ha den søknaden der, så har det vært single og vil finne... Ordentlig dame. Ja. Det er jo en ærlig sak, det. Ja. Ja. Det synes jeg er fint. Bra. Utelivsbaron her, Simon, på USA.
Hva er det som stoppet at du ble det? Altså jeg, det var en litt slem titel Dagsavisen ga meg da. Ja. Så, men var jo, hadde jo mine morsomme helger der borte liksom. Ja. Spesielt på vårparten hvor det ikke er sånn ordentlig sesong, eller den hovedsesongen. Nei. Så får man litt helgefri og sånne ting. Så, koste meg der med måte. Men noen utelivsbaron, det... Det er å dra det litt langt. Ja, det er å dra det litt langt. Ja. Så jeg er fin å ha meg ut på byen, jeg tror jeg. Men, for mye, det er jeg ikke glad i. Med måte, som man så pent sier. Ja, så ja. Fotballen er fin der. Da får du noen helger hvor du kan liksom dra på litt. Og så ellers så må du holde deg i skinnet. Så det passer egentlig veldig bra. Ja, bra. Da skal vi ha en liten sekvens med Obo, som er vår hovedsponsor. De har jo overkant av 500 000 medlemmer og vært med oss siden 2016. Det gir oss muligheten til eliteseriesatsning, men ikke minst sørger de for at barn og unge har et tilbud om trening og fellesskap hos oss. Hva er deres ett ord om Obos? Relasjon til Obos? Det er hovedsponsoren vår. Ja, jeg tror det er det bygget jeg bor i fra Obos. Ja. Det er min relasjon. Nei, det er jo litt sånn, det er litt overalt da. Hadde jeg en nevø som ble døpt nå for noen helger siden. Da var det Obos-medlemskap i dopsgave fra fadder Simen. Ja, ikke sant? Så det var, nei, så det er noe jeg skulle ønske jeg kanskje fikk til dopen min da. Ja. At det er en veldig fin greie. Og du ser det jo overalt. Så de har en veldig sterk merkevare, og i Oslo fotball spesielt da, så er det jo på alle drakter, uansett nivå omtrent. Ja, absolutt. Det er en veldig fin støttespiller for oss i hvert fall. Det er bra. Da skal vi over til siste spalte, og siste konkurranse. Det er hvor vi skal tippe de 12 disiplene, og det er da 11 i den lagoppstillingen som man var i selv, den respektive kampen her, pluss en målskårer. Simen, du leder jo 1-0. Så Theo, du kan egentlig begynne her, tror jeg. Nei, det er jo Simen. Simen begynner. Det er din første seriematch på KFM Arena som KFA-spiller. Serieåpninga hjemme mot Grorud i 2022. Da er det startelveren pluss en målskårer i den matchen. Det får du ett minutt på. Jeg sier fra når du starter. Ja. Du får to sjanser på målskåret, så du ikke kan bare si han har vært målskåret, det får du bare to sjanser på. Ja. Kan jeg si så mange spillere jeg vil, eller? Kan si så mange spillere du vil til startelveren, ja. Ja, ok, og så lenge jeg treffer de 11, så får jeg 11 poeng, liksom. Ja, okay. Så da sier jeg riktig bare, når det er riktig. Ok, ja. Klar, ferdig, gå! Målskårer Nåsa. Riktig. Jonas Brauti. Mm. Dodo. Riktig. Jørgen Hammer. Feil. Flekka. Riktig. Aron. Riktig. Mo. Riktig. Kaivan. Riktig. Meisel. Riktig. Moamanin. Riktig. Petter Nåsa Dahl. Det er riktig. Så hadde vi Tore Sørås. Feil. Faen hadde vi på topp der da. Håkon Stavrum. Feil. Faen, så er det stille, vet du. 20 sekunder igjen. Ja. Vi hadde... Mangler bare igjen. Mangler to. Mangler to, ja. Det er de to fremme der, vet du. Mossa. Riktig. Og... 5 sekunder igjen. Mangler spissen, da. Nunes. Riktig. Ja, selvfølgelig. Det er full pott, faktisk. Ja, den der, ja. Fy faen, det var sykt jeg ikke tok Mossa og Nunes, ass. Full pott. Husker du hvor mye det endte? Det endte 2-2. Det er helt riktig. Ja, det var stert, altså. Det var meget stert. Det er sesongbeste. Det er jo vanskelig å bli bedre, da. Ah. Det er ingen som har tatt så bra. Nei, ikke min, ja. Kjekk om fornøyd, da. Jeg lover å være fornøyd her, da. Jeg lover å være fornøyd. Theo, du skal få også første seniorkamp på KFM Arena. Men var det med Koffa, eller var det et annet lag? Jeg vet jo for så vidt. Det var Raufoss, det er helt riktig. Du skal få si Raufoss-oppstillingen på KFM Arena. Ja. I 2021, 2. juli. Ja. Klar? Jeg sier klar, ferdig, gå.
Yes. Klar, ferdig, gå. Ole Kristian Løvli. Riktig. Marius Alm. Riktig. Enok Bansa. Riktig. Even Bydal. Feil. Mark, Frankfurt. Nei, dansken. Filip Rattberg? Nei. Feil. Markus Kasbakk. Riktig. Edvard Reis. Riktig. Herman Kleppa. Riktig. Helmersen. Feil. Du har ikke sagt noen målskårer heller. Mamme Morin Daje. Riktig. Og skåring Enok Bansa. Riktig. Hvor mange mangler han nå? Tre. Fire mangler du. Nikolaj Fremstad. Riktig. Mangler han som er nummer ti. Ja, det gjør det bare ganske. Riktig. Fem sekunder igjen. Nei, Simon. Ferdig. Hvem mangler han? Det var sterkt der. Venstrebekken. Sivert Vestlund. Nei, du kødde. Og Tippe, han er vel mest sannsynlig litt ut som høyre eller venstre, men Markus Ånesland. Ja, det var raskt, det er klart så mange. Det var sterkt det der, absolutt, det her er blant det bedre. Absolutt. En, skulle ha den til siste. Well played. Takk, takk. Bra. Ja, veldig bra, gutter. Grattis med seieren, Simon. Jo, takk. Her spiller du seg inn før Frigg i køppen, for så vidt da. Ja. Men den kommer nok til å bli lagt ut rett før Rosenborg-matchen, tippet. Det er jo, har vi jo snakket om litt Anne, tidligere, at det blir sesongens store match, og kanskje spesielt for deg da, Theo. Det blir spesielt. Takk for besøket, gutter. Det var fortreffelig å ha dere med. Jo, takk selv. Da blir vi enda bedre kjent med hjørnet litt etter hvert også. Det er fint for lytterne våre. Ja, ja. Takk for det. Lykke til med resten av sesongen. Hjertelig. Takk for det.